Se for deg dette. Det er en vinterkveld, og du er på besøk hos den norske vennen din. Plutselig skjer det noe uventet. Det blir helt mørkt. Vennen din tenner en lommelykt og sier, «Strømmen har gått, vi må vel fyre i peisen.» Vi må vel fyre i peisen? Hvorfor bruker nordmenn ordet vel egentlig? Ordet vel i akkurat denne sammenhengen her har to funksjoner. Den ene er at den demper det du sier. Utsagnet ditt, altså det du sier, blir mer forsiktig. La oss se på to eksempler. Du ville at laget ditt skulle tape. Du ville vel at laget ditt skulle tape. Det nederste eksempelet er litt svakere enn det øverste. Her gir jeg meg selv lov til å ta tilbake påstanden om det skulle vise seg å være feil. Det er det som er typisk for en språklig demper. Andre språklige dempere på norsk er for eksempel nok og visst. Vi må nok fyre i peisen. Vi må visst fyre i peisen. Men det er en ting som er helt spesielt med ordet vel, og det kommer jeg tilbake til senere. La oss først bare være helt sikre på at vi forstår hva vennen vår mener her, før vi går videre. Når vennen din sier «vi må vel fyre i peisen», så sier han at dere antageligvis bør fyre i peisen, men han sier også at han kan være åpen for andre løsninger. Hadde han sagt «vi må fyre i peisen», altså uten ordet vel, «vi må fyre i peisen», så hadde det vært et mye sterkere utsagn. Så når man legger inn ordet vel i sånne setninger, så demper man altså innholdet litt. Det var den ene funksjonen som ordet vel i akkurat denne sammenhengen har. Den andre funksjonen, den er kanskje enda viktigere å vite om for deg som holder på å lære norsk. Hør nå, ordet vel har en såkalt appellfunksjon. Det vil si at den som bruker det forventer at du svarer. Det blir nesten som et slags spørsmål. Hvis jeg sier «vi må vel fyre i peisen», så vil jeg ha et svar fra deg. Du kan si «ja, vi må det», eller «nei, la oss vente og se litt til». Så husk på det, at når en nordmann sier noe med vel til deg, så forventer de at du fortsetter samtalen ved å ta stilling til det som er sagt. Du spiser vel ikke frokost, du? Nei, jeg har ikke så god appetitt om morgenen. Så ordet vel har altså to funksjoner. En, den demper det du sier. Den gjør ting litt mer forsiktig. Og to, den sender turen tilbake til den andre. Den andre blir da bedt om å svare på det som er sagt. Nå som du kan dette, så er det litt lettere å klare seg blant nordmenn. Hvis du vil ha et annet tips, så se gjerne denne filmen her. Her forklarer jeg hvordan du skal svare når noen sier takk. Mange tror at de kan si vær så god til alt, men det er faktisk ikke riktig.